Ansatt, hei og velkommen. Trenger du hjelp med noe i dag? Ansatt, hei og velkommen. Trenger du hjelp med noe i dag? Kunde, hei. Ja, gjerne. Jeg på utkikk etter en jakke. Det begynner å bli kaldt ute. Kunde, hei. Ja, gjerne. Jeg på utkikk etter en jakke. Det begynner å bli kaldt ute. Ansatt, ja, det skjønner jeg. Vi har nettopp fått inn nye vinterjakker. Følger du meg, så kan jeg vise deg hvor de henger. Ansatt, ja, det skjønner jeg. Vi har nettopp fått inn nye vinterjakker. Følger du meg, så kan jeg vise deg hvor de henger. Kunde, tusen takk. Kunde, tusen takk. Ansatt, her vinterjakkene våre. Vi har dem i flere farger og størrelser. Hva slags jakke ser du etter? Noe varmt, vanntett, eller kanskje noe mer lett? Ansatt, her vinterjakkene våre. Vi har dem i flere farger og størrelser. Hva slags jakke ser du etter? Noe varmt, vanntett, eller kanskje noe mer lett? Kunde, jeg trenger noe varmt og helst vanntett, siden jeg går mye ute i regn og snø. Kunde, jeg trenger noe varmt og helst vanntett, siden jeg går mye ute i regn og snø. Ansatt, da vil jeg anbefale denne modellen her. Den formet dunn, og ytterstoffet vannavstøtende. Den finnes i svart, blå og mørkegrønn. Ansatt, da vil jeg anbefale denne modellen her. Den formet dunn, og ytterstoffet vannavstøtende. Den finnes i svart, blå og mørkegrønn. Kunde, den ser fin ut. Har dere den i størrelse medium? Kunde, den ser fin ut. Har dere den i størrelse medium? Ansatt, ja, det skal vi ha. La meg sjekke. Ja, her den. Vil du prøve den? Ansatt, ja, det skal vi ha. La meg sjekke. Ja, her den. Vil du prøve den? Kunde, gjerne. Hvor prøverommene? Kunde, gjerne. Hvor prøverommene? Ansatt, de rett der borte, ved siden av speilet. Ansatt, de rett der borte, ved siden av speilet. Kunde, den passet perfekt. Og den var veldig behagelig å ha på. Kunde, den passet perfekt. Og den var veldig behagelig å ha på. Ansatt, så bra å høre. Det en av våre bestselgere. Vil du kjøpe den? Ansatt, så bra å høre. Det en av våre bestselgere. Vil du kjøpe den? Kunde, ja, det vil jeg. Men har dere noen skjerf som passer til? Kunde, ja, det vil jeg. Men har dere noen skjerf som passer til? Ansatt, absolutt. Skjerfene våre henger rett her borte. Denne ulltypen veldig populær, og den matcher jakken din fint. Ansatt, absolutt. Skjerfene våre henger rett her borte.
Denne ulltypen veldig populær, og den matcher jakken din fint. Kunde, å, den var myk. Har dere den i en litt lysere farge? Kunde, å, den var myk. Har dere den i en litt lysere farge? Ansatt, ja, vi har den i grå, beige og lysblå. Hva liker du best? Ansatt, ja, vi har den i grå, beige og lysblå. Hva liker du best? Kunde, jeg tror jeg går for det grå. Det passer til det meste. Kunde, jeg tror jeg går for det grå. Det passer til det meste. Ansatt, godt valg. Vil du se på noe annet, som lue eller votter? Ansatt, godt valg. Vil du se på noe annet, som lue eller votter? Kunde, ja, kanskje en lue. Jeg trenger noe varmt til hodet også. Kunde, ja, kanskje en lue. Jeg trenger noe varmt til hodet også. Ansatt, vi har ulluer i samme serie som Skjerfet. Her en grå en, akkurat som Skjerfet valgte. Ansatt, vi har ulluer i samme serie som Skjerfet. Her en grå en, akkurat som Skjerfet valgte. Kunde, perfekt. Jeg tar den også. Kunde, perfekt. Jeg tar den også. Ansatt, flott. Da blir det jakke, skjerf og lue. Skal jeg legge det i en pose for deg? Ansatt, flott. Da blir det jakke, skjerf og lue. Skal jeg legge det i en pose for deg? Kunde, ja, takk. Kunde, ja, takk. Ansatt, skal du betale med kort eller kontant? Ansatt, skal du betale med kort eller kontant? Kunde, jeg betaler med kort. Kunde, jeg betaler med kort. Ansatt, der, da var det i orden. Her kvitteringen din og posen med varene. Ansatt, der, da var det i orden. Her kvitteringen din og posen med varene. Kunde, tusen takk for hjelpen. Du var veldig hyggelig og hjelpsom. Kunde, tusen takk for hjelpen. Du var veldig hyggelig og hjelpsom. Ansatt, det var bare hyggelig. Ha en fin dag, og hold deg varm. Ansatt, det var bare hyggelig. Ha en fin dag, og hold deg varm. Kunde, det skal jeg. Ha en fin dag videre. Kunde, det skal jeg. Ha en fin dag videre.